Han hørte det, så snudelen ned, og så at han nå var høyere enn i sted. Han lo og tok sats og fløy ut i verden. Han følte seg modig og klar til ferden. Og han fløy gjennom skyer med fuglene små, steg høyt over fjellet som sto høyt på tå. Der de gule liljene blomstrer i all slags vær, og timbøttelplanter spruter gelé av snøbær. Der biggelbagtrær med sin frukt gror i sand, fløy han der borte i knølenes land. Så fløy han rett hjem til byens midte, der vingekledde snudler så ofte pleide å sitte. Og kvart over to så begynte den lille gutten å fortelle historien som nå har kommet til slutten.